Her den siste eskorten til Martin Krake. Og her Rolf Arnestad, som var med å bygge. Hvordan det å se denne bilen i dag, Rolf? Jo, jeg bringer litt tilbake litt, ja, litt både gode og dårlige, ja. Du, nå det jo David Norgård og de som har holdt på nede i Skjene-området og fått det opp igjen, og jeg skjønte at det ligger noen timer bak denne restaureringen. Å, herregud, ja. Jeg vet hva det ligger bak når vi bygde den i sin tid. Så... Hva var tanken når du bygde den da? Nei, det var jo at gruppe... Ja, dette var jo nummer 2 da. Og det var nummer 2 der? Dette var nummer 2. Første så var jo at gruppe B-bilene gikk ut. Og så begynte vi på den første. Ja. Og så den var jo veldig bra. Og så tenkte vi at vi må bygge en som enda bedre. Og da kom denne igjen. Og så var vi mye borte i England og sanka mye Formel 1-beter. Sånn. Fortell meg hvis det topp 5 da, spesielle ting på denne bilen her som ingen andre hadde. Tja. Som noen typisk Drøbak-oppfinnelse. Det var vel egentlig julepenger på. Det var veldig spesielt. Det var jo for at vi hadde, og i dag så vet jeg at de har ikke fått tak i høttene bak og sånt nå. Det var jo rent Formel 1. Ja. Alt av bærearmer. Ja, vi får titte litt nedi her. Det vel vanskelig å se noe her da. Vi hadde, det var bak bremseskivene. Ja. Små bremseskiver egentlig, det var en sånn ordentlig racerbil. Ja. Dette var, jeg tror vi faktisk hadde mindre skiver også. For det var rent Formel 1. Både bremseskivene, kalipere, hele julepenget bak var rent Formel 1. Og vi kopierte egentlig bærearmene til Formel 1, gjorde vi også. Med litt tjukkere veggtykkelse, som alle reide seg av håret og trodde det aldri skulle gå. Nei. Vi må komme bak her, så vi se om vi klarer å lure til kamera. Under, vi klarer å se noe her. Ui! Litt sånn entusiaster vi da. Helt på kne her og greier. Skal vi se her, ja. Det mer eller mindre det samme, det det, men det litt tjukkere materialer. Ja. Vi hadde mye tynnere, hadde vi. Og vi hadde egentlig aldri noen som gikk i stykker. Hvordan det ligger å titte under her? Da? Du titter på mange timer her nå. Jeg kan si deg såpass mye at jeg har sovet under denne bilen også når vi bygde den i sin tid. Mer enn en gang på noen seine netter. Men det ble jo en rakett da. Det gjorde det. Det var vel noe av det grommeste som bygd, eller som var bygd på den tiden. Og du kan tenke rallycross-biler nå i dag også med fabrikkstid med hele greiene. Jeg husker når vi kom første gangen og testet den her sånn, så var vi på lyden. Og da var Dave Richards der og masse fra Subaru. Ja. Og de tittet rundt på hele bilen og girkassa, som litt spesiell den her sånn, som ble landet over lunsjbordet i Drøbak. Og da liksom spurte Dave Richards og alle ingeniørene hvem som har landet her sånn? Hvor landet? Så vi sa nei, landet i Drøbak. Og etter mye frem og tilbake, da, flere timer, så sier jeg faen, Drøbak må være jævlig svært og mye industri. Ja, det bare en garasje, da. Ja. Og da ble de liksom, å faen, det mulig? Men altså, bare den vingen her. Ja. Det jo helt sikkert ikke noe, det jo helt sikkert Drøbak-serien på den her nå, tipper jeg. Yes, det det. Hva var tanken bak det da? Hvorfor ble den akkurat sånn? Det var jo det at det begynte å bli litt sånn mer av, eller det begynte å bli, vi var vel egentlig de første med vinge. Det var det. Og når vi var hos Tony og Neil bort i England, så hentet mye Formel 1-betar. Så tok vi med oss en vinge også, og fra Monaco, Spekke. Og det var egentlig det, vi stod da i Drøbak en sen kveld, og hvordan får vi denne til å gå på her? Så det en Formel 1-vinge? Det en ren Formel 1 fra Monaco, det det. Men vi fant ut at på denne bilen her sånn, så kunne vi ikke kjøre fullt Monaco-spekk. Fordi at når vi testet bilen på Boreham etterpå, så på topphastigheten så gikk fjæringen rett i bånn. Så vi måtte slette opp litt av vingen. Og for mye downforce? Mye downforce. Og vi måtte ta av den leppa som var her og litt sånn forskjellig. Så, men alt dette her var egentlig... Så det har blitt noen kaffekopper rundt denne vingen her også? Ikke snakk engang, ikke snakk. Og uten denne, så virker ikke denne. Ser du det? Ja.
Hvor er det? Hvor Denne går her lufta? styrer lufta ned, hjelper å styre lufta ned på vingen. Ja, Ja. og da blir det riktig. Ja. Det var mange som lurte på om jeg hadde vært i vinterhjelmen. Og Martin svarte alltid ja, det har vi. Ja, fordi jeg har Tunnel hørt... mellom Tusenfryd og Drøbak. Ja, for jeg har nemlig hørt... Hvordan ble dette her testet? Testa? Ja, hva skal vi kalle oss? Drøbak Aerospace Center. Det var der det ble testet. Ja, for jeg har hørt rykter om det er sikkert kanskje jeg bare ljug. At Martin satte denne på en henger, så kjørte han så fort helt til at granene nesten begynte å bli litt lett på røda. Da var det i orden. Ja, vi drev og testet litt grann da, det gjorde vi. Men det er ikke på nær sånn testing som er i dag, ikke sant? Det var litt sånn AT-fold, jeg ser hvor lufta går, litt sånn, vi var litt der. Og du kan jo se på gamle filmer også, ikke sant, at dette her fungerte. For det står jo, støvskyen sto jo himmelhøyt der sånn. En annen ting jeg lagt merke til, denne hjulbua her. Altså, det er jo en ting, den er vel ikke like bra på begge sider, det er noe rart der også. Ja. Dette her er liksom ikke ett lag med karbon. Nei. Dette var for å dytte Kenneth Hansen unna, det er rett og slett. Ja, det var vel litt det også. Den skulle tåle litt. Du kan si det sånn at se på rallycrossbilene nå i dag, som alt sammen detter av bare kjører forbi autoverne. Ja. Vi hadde, ok, den sprakk litt innimellom, men vi hadde aldri så mye som et hjuloppheng som datta, aldri så mye som en skjerm som datta. Så det er som en liten støtfanger, dette. Ja. Ja, vi må tusle, for inni her er det noe helt spess inni. Altså, jeg husker Martin med den spaken, men her er det vel... Vi hadde jo, det som er litt spesielt, det var egentlig, vi hadde en diskusjon, karbonfiber rattstamme, som jeg sa til Martin at det må vi lave. Hvis vi først skulle lave en lett bil, det var han litt uenig i. Ja. Så han trodde at det skulle brekke. Men som jeg sa til noen, at det spiller ikke noen rolle det, for det er jo ikke jeg som skal sitte i bilen, så... Men den... Men hvor mange gram prater vi forskjell da? Forrige eskorten så hadde vi titanrattstamme. Den bøyde den når han rullet den i Frankrike. Men den bøyde vi halvveis tilbake, så det rattet på den er sånn når det svinger. Denne her skjedde aldri noe med. Nei. Og alt er bare limt, alle ender er bare limt. Men var det sånn at hvis dere satt og fant ut at her kan vi spare, la oss si liksom 100 gram, så ble det satt i gang et prosjekt på det? Eller Ja, ja. Det var såpass, ja. Ja. Det er liksom, ta bare pedalene, det er jo ren Formel 1. Aluminium, bremsen er stål, som var påbudt i Formel 1, da var det påbudt her. Nå ser man bytte av bremsepumper og brekkpumper og sånt nå. Det var håndlavde pumper fra F1, var det halve størrelsen, halve vekta. Så vi var vekt på Hvor lite, for å si det sånn, eller veide denne bilen her på det minste? Å herregud, det husker jeg ikke. Det husker jeg helt alltid ikke. Er vi på liksom 700 kilo, liksom? Nei, vi var ikke 800? så... Vi var vel 800, oppkatt 800, tror jeg. Ja. Så jeg Og hvor mye hester var det hvis dere klemte på alle knapper og dro til? Hvor mye var kunne dette her? Jeg tror vi var vel oppe i benkjøring en 800-850, tror jeg vi klarte å klemme ut av. Men det var jo... Det var flere hester enn det var kilo på det verste. Yes, det var det nesten. Det var det. Men det var jo ikke kjørbart, ikke sant? Nei. Det nytta ikke. Nei, det var hjalp vel å være litt grann gæren når du skulle kjøre de greiene her. Ja. Det var Martin god på. Det var han god på. Ja. Det kunne han. Hvordan er det å se en bil da? Er både... Ja, jeg vet ikke. Nei, det er mange timers jobb bak dette her sånn. Men det er jo litt hyggelig når først noen skal gjøre at det blir gjort litt sånn med litt sånn andakt og følelse da. Det er jo gæren, ja. At det ikke bare blir kastet sammen med noe hørdbånd og sånn. Nei. Så det er godkjent. Ja, det vil jeg si. Det er helt innenfor. Ja. Det er helt innenfor. Så jeg følger med på nettet på oppbyggingen. De har pratet litt med meg. Det er klart det er alltid noen som vet bedre enn alle andre. Ja. Det er det. Jo. Og som jeg sier også at det Et er... utvikling, det da sikkert. Ja, men ikke sant, det er ikke lett å starte på sånn og så restaurere en sånn bil. Det er jo ikke noe å sammenligne med. Nei, dette her var liksom one of a kind. Ja. Det var det. Du har sikkert bygd mye rart og sånne ting. Er dette her liksom øverst på lista, eller? Ja. Dette her er... Dette var det du var- fikk ut av ditt potensiale. Så dette her ligger av rein råskap så er det vel nummer 1. Ja. Av kulhet så er det vel nummer 2, for å si det sånn. Hva er nummer 1 da? Oppkjøringa med Bjørn Rune Hjelstø. Vi spilte Norway. Sier du det? Ja. Ja, det er vel... Det er like imponerende, men det er imponerende på 2 forskjellige måter. Det er det. Hva gjør du om dagen da? Nei, nå er det lite racing, det er det. Bitte grann innimellom båt. Og så driver jeg litt for vilt.
Savner man sånn når man ikke sover og det full panikk og løpet på fredag, Martin sint og alt gærent? Ja, nå savner jeg. Ja, det rart, men man savner militæret også, men plutselig. Neida, det klart du savner det. Du må jo være dum hvis du ikke gjør det, for det jo en ganske spesiell tid. Du har fått vært på noe spesielt, da. Ja, det har jeg. Det liksom... Jeg har liksom nesten 30 år i racing. Og vært såpass heldig at jeg har fått lov til å være med på det grommeste av det grommeste. Synes jeg, da. Ja, og så har du liksom fått vært med å jobbe for Martin Skanke. Det liksom noe litt spesielt, det. Og det er ikke bare som å jobbe for et VM-team. Det liksom, det hakket verre, faktisk. Du kan si på et VM-team, ikke sant, så har du en spesifikk oppgave der og da. Ja. Her sånn, så var spesifikk oppgaven, den var derifra til dit, på alt. Ja. Og det var med... Og det var kanskje ikke en rekkefølge på når ting ble lagt, eller? Nei. Det var liksom... Vi bygde disse her bilene her sånn, så var det... Vi hadde jo en plan, og det hadde vi... Som vi kalte en plan. Men det ble jo hele tiden... Nei, den planen, det gikk ikke. Nei, ok, da går vi videre. Så det ble veldig mye sånn, ja, forsøk og... Ja, feile. Prøve å feile. Men, ja, det ble jo en legendarisk bil, da. Det jo en av de bilene vi kommer til å huske, altså ved siden av Il Campo Gigante og Subaru til Petter Solberg, så det jo liksom, det ikke så mange sånne i Norge. Nei, du kan tenke deg når det 2 stykker som bygd den. Det meg og Martin. Eller Martin og meg. Ja. Jeg tror vi kunne rekkefølge se det. Hva var forholdet der da? Fikk du lov å mene noe selv, eller var det sånn veldig, endte du opp med hans sider hver gang? Nei. Vi var egentlig, jeg og Martin, vi var egentlig ganske like sånn, vi kom med ideer, og jeg hadde mye fra flyindustrien og sånt da, så jeg hadde jo mye med materialgreier og sånt, og ting og tang, og hva som kunne fungere og hva som ikke kunne fungere. Så vi utfylte hverandre veldig, veldig bra, vi gjorde det. Du visste at du lukket opp en sånn der, la oss si Oliver Solberg eller noe sånt da, finner ut at nei, nå skal vi kjøre Pikes Peak eller noe sånt. Her trenger jeg en som kan litt mer enn 2+2. Hadde du stilt opp da? Ja. Hørte du det, Oliver Solberg? For det bedre mannen, dette her blodet på sånn. Du, Jørn Martin, du godt overinstert i bil og sånn nerd. Ja. Du litt misunnelig på for at han har fått lov å oppleve dette her? Ja, dette jo et stykke norsk bilsporthistorie. Og det å få høre det live, holdt jeg på å si, alle har jo hørt historien til en viss grad, men det å stå og få høre det og se det og bli vist det, jeg vil si det noe eget. Ja. Nei, du like stor legende du, skjønner du, som Martin og bilen. Ja, det vet jeg ikke. Ja, beskjeden. Ja, det skal lov å være det.